Shalom. Godt å se dere. Godt å være sammen med dere. Det vil jeg si en sånn kveld. Så føler jeg også trang til å takke til dem som har vært med I styret. Til deg Bjørn og til deg Anne-Grethe. At de har ville brukt av tiden deres, kreftene deres, og de talentene og gavene som Gud har gitt dere til arbeid I hans rike. Og for den Herre og Mester som de glad I, og som de knyttet til. Må Gud velsigne dere, rikt igjen. Og til deg Svein som fortsetter, og til Grete som har tatt ansvar nå, Ragnhild også. Og så hun som Israel. Vi heldige som kan at folk stiller seg til disposisjon. Det er veldig fint å se. Og nå skal vi legge det nye styret I Herrens hender og be for hver enkelt av dem om at Gud må få sin vei og sin vilje med dere. Og med styret, arbeid I styret og med foreninger, også denne greina av hans store rike. Skal vi be sammen. Kjære far I himmelen, I Jesus Kristus, jeg har lyst til å takke deg for ditt rike, far. Det store, verdensvide rike, der du konge og herre. Og takk for at du sendte ditt ord til Noregs fjell og ljos over landet strømde. Også her ved verdens ende, Jesus, like opp under polen, så sendte du dine vittner. Og så brukte du noen I våre liv også, mens vi var barn og unge kanskje. Det var noen som ville ha bruk av tida si til å fortelle oss om deg. Og så fikk vi møte deg og fikk tro på deg. Og så går du enda omkring og kaller mennesker inn I ditt følge og din tjeneste. Og også ved den 11. time står det så går du til torget og leter etter dem som spyr seg fram. Og så føler vi kanskje på det at tida kort. Men enda det dag. Det takker vi deg for. Jeg har lyst til å takke deg for Hanne-Grethe og for Bjørn. Og for deres tjeneste og arbeid Jesus I ditt rike. Velsign dem nå når de går ut av styret også. Velsign dem og bevare dem. Så ber jeg for en Svein. For Bjørg og Grete og Ragnhild, jeg ber om at du skal tre inn I deres liv, Jesus. Åpenbar deg for dem på nytt igjen og på nytt igjen. Vis dem storheten I evangeliet, friheten, rikdommen. Og skap I dem et glad hjerte. Og skap I dem, Jesus, en trang. Forny den trangen dag for dag. Den Herre jeg, Herre, send meg. Velsign styrearbeidet, velsign foreninga. La det bli til det du har tenkt. Vi legger dem frem for deg, Jesus. Legg oss selv frem for deg. Velsign ordet vi skal dele nå, I ditt navn. Amen. Jesus holdt mange taler. Du kjenner dem. Du kjenner bergpreka I Matteus 5, 6 og 7. Den tar ca. 25 minutter. Med vanlig talehastighet. Han har en samling med lignelser I Matteus 13. Han har sin store avskjedstale I Johannes 13, 14, 15 og 16. En veldig, veldig intim
avskedstalet til sine venner og disipler. Og så har han den store endetidstalen i Matteus 24 og 25. Den finner vi også i Markus evangeliet og i Lukas evangeliet. Og den jo veldig innholdsrik. Den jo egentlig et svar på tre spørsmål som disiplene stiller. De har vært i tempelet, og når de går ut av tempelet, så blir disiplene enda en gang betatt av de store bygningene og de praktfulle byggverkene. Og de tar tak i Jesus og sier, se for noen bygninger. Og så er det da Jesus sier til dem det voldsomt brutale ordene, her skal det ikke bli stein tilbake på stein, som ikke skal bli brutt ned. Tenk deg det. Og så er det når de sitter på Oljeberget da. Og da sitter de jo liksom i høyde med tempelplassen. De ser nesten ned på tempelplassen. Har du vært der? Ja. Har du sett Jerusalem-modellen fra Jesu tid? Det måtte være et enormt byggverk. Og så ser de ned på tempelet. Og så sier de, når skal dette skje? Det spørsmålet hadde lua og brant i dem mens de gikk over Kedronbekken og opp til Oljeberget. Når skal det her skje? At hver stein skal bli brutt ned. Ikke to steiner som ligger oppe hverandre. Når skal dette skje? Det er det første spørsmålet altså. Og hva er tegnet på ditt komme? Og på verdens ende? Tre spørsmål stiller jeg. Og talen er altså et samlet svar på de tre spørsmålene. Og der er det stoff nok til mange taler. De er litt forskjellig gjengitt i Matteus evangeliet, Markus evangeliet og Lukas. Men de begynner nøyaktig likens. Alle tre plassene. Det var altså en ting Jesus sa så tydelig, så markert og så markant, at når de tre apostlene skulle skrive ned denne talen, kanskje etter flere ti år, så satt det veldig klart i bevisstheten til dem alle sammen, den måten Jesus begynte på. Det var i hvert fall veldig tydelig i gjengivelsen her. Og nå skal jeg lese den setningen. Og vi skal ikke gå videre i talen i dag, selv om det alltid er nok i den talen der å snakke om på et Israelsmøte. Men vi skal ta bare med Jesu første setning. Jesus svarte og sa til dem, se til at ingen fører dere vill. Se til at ingen fører dere vill. Jeg vet ikke hvordan du har det. Vi er jo forskjellige alle sammen. Så jeg må bare vitne om hvordan jeg har det. Men jeg har det sånn noen gang. Jeg synes, ta den her. Og alle de emnene. Og når vi ser fremover, hva skal det bli til? Og hva er kronologien i det som skal skje? Jeg synes det er så utrolig interessant. Jeg synes det er så utrolig rikt. Det kan liksom bli på en måte et mål i seg selv. Det å prøve å skaffe seg oversikt over begivenhetene som ligger fremme da. Og noen gang kan det bli så interessant at jeg glemmer hvordan Jesus startet denne talen. Kristian, nå må du besinne deg. Her er det ikke først og fremst tale om i sin tanke og få oversikten. Her er det først og fremst tale om tegn som snakker om at brudgommen kommer, Kristian. Og den tida som ligger framom, enten den er kort eller lang, den skal bli vanskelig.
Ja, Jesus sa faktisk det en gang. Mon, jeg finner troen på jorden når jeg kommer tilbake. Bevar hjertet fremfor alt som bevares, sier Jesus en plass. Bevar hjertet fremfor alt som bevares. Se til at ingen fører dere vill. Og så glir Jesu avskedstale i Matteus 24 her. Den glir over i lignelsen om de 10 brudepikene i kapittel 25. Da skal himmelens rike være å ligne med. 10 brudepiker som tok sine lamper og gikk ut for å møte brudgommen. På ett bestemt tidspunkt i historien, da skal alle de som venter på Jesus, alle skal sovne. Det har ikke skjedd før i verdenshistorien. Jeg har lett for å se på den mørke tidsalder som, ja, den mørke tida, var det noe gudsliv som dunket rundt om i Europa da? Var det liv i kristenheten i det katolske Europa på 1200-tallet, 1300-tallet, 1400-tallet? Det var nok det. Det var nok det. Men på det tidspunktet når brudgommen kommer igjen, da, ikke før, men da, skal vi oppleve en tilstand der hele kristenheten søv. De 5 som ble frelst, ble altså ikke frelst fordi de våka. De gjorde ikke det. De sov. Men de ble frelst på tross av at de sov. Faktisk. Alle sov. Se til at ingen fører dere vill. Og når Lukas gjengir talen, så sier han i et vers, Men ta dere i vare, så ikke deres hjerte tynges av rus. Rus og søvn. Det skal være utbredt i kristenheten når anropet lyr, brudgommen kommer, gå ham i møte. Hva er tegnet på rus? Og hva er tegnene på søvn? En kan jo kanskje tro det at når vi er aktive som kristen, så kan vi selvfølgelig ikke sove. Og jo da, det går an det. Det går an å snakke i søvne. Det går an å gå i søvne også. Har du opplevd noen som har gjort det? Det er vist farlig å vekke dem, sies det. Skal vi ikke gjøre det, vet jeg, men... Jeg hørte om en som kjørte bil i søvnet. Kona var vesten og plaget med å gå i søvnet, og hun hadde hørt at du skal ikke vekke dem. Og hun torsa ikke. Men vet du, en dag så var... Ikke en dag, en natt. Da var den hentet av nøkkelen. Den hang på faste plassen dem. Og så tok en bil og kjørte kjent rute og kom tilbake uten en bulk. Parkert og gikk opp i senga og så videre. Han ble det fortalt neste morgen. Ser du det? I full aktivitet. Men han søv. Min aktivitet som kristen ikke noe tegn på at jeg er våken. En venn av meg sa det sånn. Jeg misjonær. Han sa det. Det skal nok være mange misjonærer i helvete. Jeg tror han helt rett. Jeg kan ikke skjule meg bak det, at jeg med i arbeidet. Det ikke noe sikkert tegn på at jeg våken. Et sikkert tegn på at jeg søv, det at jeg bedømmer ikke situasjonen rett. Jeg vet egentlig ikke hva som skjer omkring meg. Det tegn på rus, og det tegn på søvn. En som i rus, han tror han snakker rent, men han snøvler.
Han tror han går bent bortover gulvet, men han sjangler. Han tror han kan kjøre bil forsvarlig, men han kan ikke kjøre bil forsvarlig. Han tror, men det stemmer ikke med virkeligheten. Det et sikkert tegn på denne tilstanden som Jesus advarer imot. Profeten Jeremia, han skildrer det ganske treffende i begynnelsen av boka si. Han sier det sånn i kapittel 7. Hva så? Dere stjeler, slår ihjel, driver hor, sverger falsk og brenner røkelse for bal, og følger andre guder som dere ikke kjenner. Og så kommer dere og står fram for mitt åsyn i dette hus som kalt til mitt navn, og sier, vi frelst. Og så vil dere fremdeles gjøre alle disse avskyelige ting. Underlig. Her det noen mennesker som har innrettet sitt liv stikk i strid med Guds bud, og Guds ord og Guds vilje. Men de likevel full av frimodighet, og går helt fram i Guds hus og sier, vi frelst. Og så har de ingen planer om å omvende seg fra sin synd. De vil leve i syndenes forlatelse og i syndenes tillatelse samtidig, og fortsette full av frimodighet med sin gudstyrkelse. Da har søvnen tatt dem. De bedømmer ikke rett. De kan ikke dømme og bedømme korrekt. Et annet tegn på søvn, det det at vi ikke har noe næringsbehov. Hvor mange kilo kjøtt trenger en bjørn en uke i august? Er noen som vet det? Ikke jeg heller. Hvor mange kjøtt trenger den samme bjørn en uke nå i februar? Det vet jeg. Han trenger ingenting for hans løp. Bjørn kjenner sulten når han våkner og når han våker. Så kan det være en indikator i mitt liv. Kjenner jeg trangen etter Guds ord? Ikke trangen etter Guds ord når jeg skal preke, for da det for å gi andre. Men kjenner jeg trangen etter å spise selv? Der må jeg prøve meg. Og her må du prøve deg. Et tredje tegn på søvn. Den som søv har ingen nød for de ufrelste. Det var vel Bjørnson som sa det. En stund etter at han har gått ut med det at han ikke hadde noe gudstro lenger. Han sa det omtrent sånn. Hvis de kristne tror på det de lærer om en himmel og en fortapelse, da forundrer deres ro meg. Og jeg kan si det samme kanskje også, at jeg blir forundret og forskrekket noen gang over meg og ro. Du har hørt om mora som var hjemme i leiligheten med treåringen sin. Hun elsket han overalt på jord. Men så hadde mora sovnet bort på sofaen. De bodde i 6. etasje i en blokk. Og så hadde treåringen fått opp skyvdøra til altanen. Og så hadde han puffet en stol bort til gelendet. Og så hadde han klevet opp, og så hadde han satt seg på der med en fot på hver side.
Og det var 16-17 meter ned til asfalten. Ser du det for deg? Mora gjorde ingenting. Stor fare. Livsfare, egentlig. Det var ingen tid å miste. Men mor gjør fremdeles ingenting. For å søve. Det står om Jesus i Matteus 9. Han så folkemengden, står det. Og han syntes inderlig synd på dem, for de var ille forkommen som får uten hyrde. Jeg ser store deler av Melhus der også fra altanen min. Jeg har ikke grått over Melhus enda. Hva skal vi gjøre i denne siste tid for å unngå denne tilstanden, unngå søvnen, unngå rusen? Hvordan unngår vi den fysiske rus? Jo, det er lettere det da. Det er jo bare å si nei til gifta. Hvis vi ikke drikker, hvis vi ikke setter sprøyte, hvis vi ikke inntar steroidene, da berger vi oss fra rusen. Synda er sånn gift. Synda er gift som vil inn i vår organisme, inn i vårt liv, og påvirke og sløve sansene, så vi ikke dømmer og bedømmer rett. Det er et heftig bombardement i dag på våre sanser og på vårt indre av gift. Det vi er utsatt for gjennom alle kanaler og gjennom alle skjermer. Og det er så mange som roper på oss. Og vi er så eksponert i dag. Og det er så lett å komme inn i rusen. Jeg har så lyst til å si det så sterkt jeg kan. Jeg må si det til meg selv, og jeg vil si det til deg. Vær edru og våk. Og så må vi være villige i vår hverdag. Vi må være villige i vår hverdag til å stikke fingeren i jorda. Og så må vi evaluere det som møter oss i lys av Guds ord. Og så må vi skru av de kanalene, og så må vi skru av de kranene som Satan bruker til å dryppe denne gifta inn i vårt indre. Det er fastetid nå. Det er jo tradisjonelt i mange kirkesamfunn vært en sånn tid der du skulle tenke gjennom en del ting. Sånn sett så skulle vi ha vært fastetid hele året. I 1. Korinterbrev 9 så snakker Paulus om idrettsmann. Vet dere ikke sin? Det var en stor stadion i Korinto. I alle greske byer med litt respekt for seg selv, så var det en stadion. Det var der de olympiske leker kommer fra. Vet dere ikke, sa han, at de som løper på idrettsbanen, de løper alle, men bare én får seiersprisen. Løp da slik at dere kan vinne den. Og så sier han, i vers 25, enhver
Enhver som deltar i idrettstavling avholdende i alt. De altså for å vinne en forgjengelig krans, men vi en uforgjengelig. Hørte du hva jeg sa nå? Idrettsmannen avholdende i alt. Avholdende, det vil si du sier frivillig nei takk til det som byr deg egentlig. Og mange mener det din rett, en menneskerett. Du sier nei takk til mye av det som byr deg, for du prioriterer annerledes. Du har et mål. Se på Martin Jonsrud Sundby og de andre stjernene. Hvor strengt de må prioritere i sin hverdag for å nå sine mål. De avholdende i alt for å vinne en uforgjengelig krans. Men vi, altså vi avholdende i alt for å vinne en uforgjengelig krans. Ja, her har jeg noe å prøve meg på. Kanskje du også? I hvor stor grad vi avholdende i alt for å vinne en krans? I Ordspråkene 4 så står det sånn i vers 14 og 15. Slå ikke inn på de ugudelige sti, og følg ikke de ondes vei. Og så kommer den sterkeste formaningen til å avstå fra synd. Den sterkeste formaningen som jeg har funnet i min bibel. Den firfoldig. Det står sånn i vers 15. Sky den. Følg den ikke, vik fra den og gå forbi. Ja. Hvis Satan får lurt meg til å gå fortapt, så kan ikke jeg knytte neven på dommens dag og si Gud, du var ikke klar nok i ditt ord. Du var uklar i ditt ord, hvordan jeg skulle forholde meg til synda. Nei, jeg kan ikke komme med den innvendingen på dommens dag, for Gud veldig, veldig klar. Verset her. I alle fall er det rimelig klart. Sky den, følg den ikke, vik fra den og gå forbi. Men alt er ikke sagt om vi sier det der. For vet du, jeg kan skru igjen alle giftkraner i mitt liv. Alle plassene der jeg ser at Satan vil dryppe gift inn i mitt gudsliv og min samvittighet og mitt hjerte, kan jeg passe på å skru igjen og være avholdende og holde meg bort fra det. Jeg kan flytte inn i en liten hytte på Gallepiggen. Jeg har ikke mobil eller noe med meg. Jeg har ikke en sånn skjerm med meg. Jeg har ikke avis og post. Jeg får mat gjennom en uke en gang, og så går lobøta ut igjen i en annen uke tre ganger en dag. Jeg isolerer meg helt. Det ikke flere kraner igjen å skru igjen. Og så vil jeg kanskje oppdage, eller jeg vil helt sikkert oppdage, at sannelig så flytta nissen med på lasset. For den egentlige rota til synda, det ikke VG og Dagbladet. Det ikke utenfor meg selv. Men kilden egentlig her inne. Det veller opp noe her. Så bærer det med meg. Hva skal jeg gjøre med den kilden? Hvordan skal jeg greie å skru igjen den? På Fjellhaug i Oslo gikk jeg et år sammen med en alkoholiker. Og det jeg sier nå, det sa han Sverre veldig åpent. Offentlig og på alle talerstoler han kom opp på. Han var veldig åpen om problemet sitt. Han var nesten tørrlagt. Men han kjempet.
og så hadde han svære fått hjelp. Om det stoffet brukes I alkoholbehandling, alkoholistbehandling I dag, det vet jeg. Men det var I alle fall bruk på 80-tallet. Det var et stoff som kalles for antabus. Det blokkert nedbryting av alkohol I blodet. Og det mellomproduktet som ble dannet da, når det nådde en viss konsentrasjon, så medførte det voldsomme smerter for personen. Det prøvde jeg en gang, kan svare, og det var helvete. Det gjør jeg aldri igjen. Han hadde altså noe I seg som sirkulert I blodbanen hans. Og når gifta banka på og ville inn, så sa det her stoffet ifra. I salme 119 så sier salmisten, I mitt hjerte har jeg gjemt ditt ord, for at jeg ikke skal synde imot deg. I mitt hjerte har jeg gjemt ditt ord, for at jeg ikke skal synde imot deg. Husker du når Jesus ble fristet? Du Guds sønn, så si at disse steiner skal bli til brød. Ser du han ville inn? For makt og rom og råderett. Til og med Jesus. Og så velger antabusen fram. Og så står Jesus der rakrygga og høgreist og sier, det står skrevet. Det står skrevet. Stod Jesus med bokrull? Det tror ikke jeg. Han hadde gjemt Guds ord I hjerte og sinn og samvittighet. Og det sirkulerte I hans indre. Det pulserte I hans liv og hans tanke og hans erkjennelse. Og så brøt det fram. I mitt hjerte har jeg gjemt ditt ord. Så jeg ikke skal synde imot deg. Men så kunne en Sverre fortelle den antabussen han hadde I sin organisme, den varte ikke til evig tid. Han måtte stadig inn og få den fornyet, og få ny dose, med ny kraft og ny virkning. Og så sa han, når jeg visste at antabussen holdt på å miste sin virkning, Da var fristelsen stor til å ta seg en tur på byen og kjøpe seg en langpils eller sju. For da ble det ikke vondt. På samme måte må ditt ord, Herre, fornyes I oss. Guds ordet må fornyes igjen og igjen og igjen. Alt liv må fornyes. Ordet levende, og det også må fornyes I hjerte og sinn. I Romerne 12 så sier Paulus det sånn. Og skikk dere ikke lik med denne verden, men bli forvandlet ved at deres sinn fornyes. Så dere kan dømme om hva som Guds vilje, det gode, det som han har behag I, det fullkomne. Ser du det? Guds livet, sinnet, Gud I deg, Jesus I deg, må fornyes så du kan dømme. Så du kan bedømme. Uten den fornyelsen så greier du ikke å bedømme. Sansene sløves. Sansene dør. Og så bedømmer du gærlig, for du lever ikke I fornyelsen. Jeg tror det en nøkkel at vi hver for oss, I våre lønnkammer og I vårt daglige samliv med Jesus, at
vi lever i förnyelsen. Där är nyckeln till att undgå den andliga rus och den andliga sömnen. Tänd mig, Jesus. La mig vara var en dag ett lys för dig. Gör mig villig, varm och våken. Gör mig till ett lys i tåken som kan leda andra hem. Och så till slut. Vi kan vara med och väcka varandra. Vi kan vara med och väcka varandra. Är du med i en liten förening? Ore och Israelsgruppa, den samlas toppen en gång i månaden. Det är nog lite sällan. Men har du en liten bibelgruppe? En bönegruppe? Där de kommer tätt in på varandra? Då tror jag kanske det är stället till att vi som kristna sösken, bröder och systrar, väcker varandra och förmanar varandra. Jag husker på i militären när vi var ut på nattmarsch i kanske 20 kuldegrader. Då sa sergeanten till troppen, gå sammen to och to. Vi stopper hver halvtimme. Och så finner vi makkeren din. Och så brukar vi lommelykta. Och så går vi över ansiktet till kameraden vår. Och så letar vi efter de små kvita prickarna som är första tecknet på förfrysning. Ser du för dig? 30 gutter ut i snön. 15 par. Och så sätter vi lommelykta vår rätt i ansiktet på partnern. Var det för att finna kveisa och urenhet av huden på? Nej. Vi gjorde det i förvissning om att nu var det kall vind. Vi gjorde det i förvissning om att nu var vi i fara egentligen. Nu gäller det om att hjälpa varandra. Och hvis vi får en liten kvit flakta på jorden då? Gnejer vi med snö? Nej, det är ett gammalt och dåligt råd. Ikke gör det. Sergeanten sa, lägg hud mot hud. Ge av din varme. Varm varandra. Pass på varandra. Du må finna dig i sån gruppe där det törs att vara ärlig mot varandra. Törs att komma in på varandra. Törs att bli satt lyse på. Och det är inte för att kritisera. Det är inte för att finna fel hos naboen och hos vännen. Men det är förvissning om att det är kall vind idag. Det gäller att berga liv och behålla varmen. Det gäller man nå hem. Det står i Hebreerne 10. Och la oss ge akt på varandra. La oss ge akt på varandra. Pass på varandra. Kain sa, är jag min brors vakter? Vi är vår brors vakter. Och vi är vår systers vakter. Ge akt på varandra. Så dere uppglöder varandra till kärlighet och goda gärningar. Och låt oss inte hålla oss borta från vår egen församling, slik någon har för vana. Men låt oss förmana varandra. Och det som eget mer som dere ser att dagen närmar sig. Åh, hur viktigt det är att uppglöda varandra. Ge akt på varandra och förman varandra. Och det är så meget mer som dere ser att dagen närmar sig. Det har alltid varit nödvändigt. Men det ska bli mer och mer nödvändigt. För sömnen ska gripa oss alla. Och rusen ska gripa oss alla. Pass på att ingen förer dere vill. Det är inte förföljelsen som är faran idag i vårt samfund. Men det är förförelsen. Då må vi
hjelpes att. Kanskje hvis du kjenner på det, at du har fått en gave her, og en oppgave her. Men du merker på det at den gaven til å prøve åndene, til å bedømme hva som er rett og galt i tida og i åndstrømninga. Du vil gjerne gå i den oppgaven, men du opplever kanskje at det ikke er en nådegave til å bli populær av. Nei, du er i godt selskap. Paulus måtte si til Galatermenigheten, Galaterne 4, så har jeg da blitt deres fiende og si dere sannheten. Det er så mye lettere å si fred, fred og ingen fare, vet du. Det er det som er politisk korrekt. Men å si sannheten, da vil noen legge deg for hat. Men du skal få også få oppleve at en og annen begynner å takke Herren for deg. For det blir noen til hjelp som holder seg å gå seg bort i snøføyka. Se til at ingen fører dere vill. Det er starten på Jesu endetidstale. Må Gud velsigne deg til å være tru på den plassen Gud har satt deg i den tid vi nå lever i. Skal vi be. Før ditt verk til ende, regn og sol du sender, bruk de råd du vil, blott du så oss fører, at til sist oss hører himmelriket til. Det ber vi om, Jesus, i ditt navn. Amen.